er surt, William, men vi gir i hvert fall et ordentlig forsøk her, da. Ja, vi gjør det. Vi faen meg kriger i faen meg 90 min, så det er dritbra. Jeg er jævlig stolt av gutta. Vi legger en bra innsats inn, og vi er jo dritbra. Vi kan vise at vi henger med et elitserielag, og vi fortjener å være der. Meget pen scoring av deg, og ta oss gjennom det. Nei, jeg ser jo at det er rommet i mellomrommet der, så jeg får ballen av Valstad, så er det bare å føre på. Og så tenker jeg, får ingen som presser meg, så det er bare å føre. Så ser jeg Vinge på skjær der, spiller ut i Vinge, og så får jeg den igjen, og så setter jeg den i lengste der. Og det er en digg følelse, men det var 1-1 scoring, og måtte omstille fort. Nå er vi opp i 2-1, hva tenker du da? Nei, det var en god start i andre gang, og det, jeg synes vi gikk bra ut, og det er så klart det er veldig deilig, men Vi må skru om og være klar, liksom. Også når vi leder, det er viktig å skru om. Men det lover vel i hvert fall bra for fortsettelsen dette her, da. Det er mye bra i dag. Ja, vi stoler på det viset jeg har kommet med, og vi er et dritbra lag, som sagt, så jeg tror vi rykker opp igjen. Er det mulig å få både hvilt litt og så trent litt også, etter en periode med 4 matcher på 2 uker, etter at Riise kom inn her? Ja, for meg så blir det landslagssamlingen i morgen, så det er såpass. Det er 3 kamper der, så det blir ikke hvile, men det er gøy det. Det er gøy med fotball. God tur da. Ja, takk.